33 år. Ja, er vi i gang? Ja. Ja, hei. Jeg heter Eirik. Ja, jeg har en klatterrute på gang som jeg har tenkt å kalle for Fuglene etter Tarjei Vesaas sin bok. Passer veldig godt til naturen oppe i Rønnomdalen. Rønnomnibben, som er egentlig Drangedals Gaustatoppen. Alle i Drangedal har et forhold til Rønnomnibben. Det er jo klatringen her også. Fucking bushwhack. Altså, det er noe med at når ting er tilrettelagt, det finnes en klatrefører der, så er det veldig naturlig at folk valfarter dit, klatrer klassikere, og så ser de på ruter i området der. Det finnes noe buldring i Drangedal fra før, men klatringa der er ikke utforsket i det hele tatt. Det som er spesielt med klatringa på Rønnomnibben, til motsetning av for eksempel Hegefjell, som er veldig populært klatrefjell, som på en måte er mer sånn sva hele veien, og så et par bratte opptak, og så flater det seg ut igjen. Så er Rønnomnibben sånn at det bare skyter rett opp fra dalen, liksom. Så langt inn i en dal, og de fleste tenker nok hvordan er det du kommer inn der, liksom. De her. Du, hva er det ikke en pikker da? Den er Ja, fin. for da slipper den å gå til dyrt. Så håper jeg har en pikker her også. Den redder deg ut av enhver situasjon. Ja, herlig. Den har vi. Åh, det er fett. Jeg håper vi får bruk for den. Redda ræva med en gang eller to. The Eagle. Inn i risset, og så karabiner på den, og så på tau, og sånn. Nå henger på den. Da er det Rønnomnibben, dag 1. Ja, nå har vi vært heldige og fått en sånn bonusdag da. Så det vi kan gjøre i dag er at vi kan gå opp på toppen og bruke en sånn fast line, en 100 meter fast line. Veldig lyst til å sjekke ut forholdene på de rissa som jeg har vært og kikket litt på før. Så gjøre hele i morgen. Sammenhengende. Fra bunn. Alt er med. Bra. Lars er en superivrig klatrer, steinerskolelærer, og utviklet masse klatring rundt på Hurumhalvøya. Han var veldig klar. Han har gledet seg til det her lenge, da. Så da var det bare å sitte og se etter hver gode værvinduer, da. Det er bare at det er jævla vått, men du får jo ikke sikret noe godt heller. Nei, det er glatt da. Fordelen med å gå opp her er at det er kortere tur, men vi må kanskje fram med tauet, og det ser ut som at det kan bli her eller et annet sted her da. Men vi aner jo ikke hvor det er lettest. Kanskje komme seg opp i skaret mellom veslenibben og hovednibben da. Og det kan bli litt snillere. Vi satser på det. Det her er jo eventyr fra start. Jeg og Lars, vi skulle opp på toppen, og vi skulle prøve å gå på en måte straka veien, altså ikke normalveien som er blåmerka sti, men fra nord og opp. Så da ble det baksing opp en bratt renne da, rundt på baksida for å komme seg opp på fjellet. Så vi brukte jo sikkert 3 timer i stedet for 1,5 for å komme seg opp. Opp på toppen, rigge tau og rappellere ned i ruta for å sjekke hvordan klatringa er, hvordan er risset. Er risset polert og klart å klatres, eller må det liksom børstes og ordnes og sånn der? Da bærer det nedover. Skal jeg sjekke at det er litt smooth sailing? Han anslo at det var grad 6 min klatring fra der han er nå, opp til oss, opp til her hvor jeg er nå. Og så, men nå skal han rappellere de siste 20-30 meterne, så han mente at det var hardere da. Nok at det er ett flytt som er knallhardt, så er det sjuer, ordentlig sjuer. Det er ett sammenhengende riss, og det er nydelig. Det skal være fin klatring. Estetisk linje. Ble det jo en del rensing da, i den ruta her. Ja! Ja, jeg tenker at du skal stå og sikre og henge der, ja. Det må jo bli det. Det er bratt altså. Det er ordentlig bratt her. Så jeg sa til Lars nede på standplass da, at han måtte hive seg under en stein, for at den steinen her må ut. Så drar jeg den ut da, og så ser jeg at den går rett i retning Lars, og da er det bare brøle sånn. Nå kommer den. Ikke bra! Det drar vel rett over huet deres da. Ja, nå er du ferdig. Kjipt når folk må stå under når man gjør sånn nå. Åh, ja, jeg er glad vi lever. Fuck, ass. Det var rock'n'roll, kan man si. Ja.
Så det dag 2. Da hadde vi på en måte hatt dag 1 til å kartlegge hele ruta. Vanskelig å gå det altammen i fritt. For det så vått. Men jeg tenker at hvis vi går på tidlig, at vi i hvert fall kan bruke tid og kose oss med det. Da. Det i hvert fall det jeg håper. Uansett så det jo gøy om det blir bestigning i dag. Det ikke det? Så vi kommer oss opp. Første bestigning av veggen. Uavhengig av stil. Det i hvert fall et mål. Ja. Her vet du. Det kul start. Og så det så alright at man faktisk ser risset videre. Nok kammer, Lars. Den type klatring som vi driver med her, det kalles for tradisjonell fjellklatring. For å få dette her trygt, særlig når klatringen blir så vanskelig som her, så vi nødt til å sikre. Vi har med oss en bunch med sikringsmidler, som vi kan sette fast i sprekker, og så klippe tauet inn i de. Så mens du klatrer, så det ikke bare det å ha fokus på flytta og selve klatringen, men det også det å hele tiden se etter gode steder og sette kiler. Jeg kjører tradisjonelt med venstre, de store på venstre og små på høyre. Så, men hvis jeg dobler, så kjører jeg en, og så nå dobler jeg den rød, og da kjører jeg en rød på hver side. Ja. Og så rekkefølge smått og større og større og større bakover. Jeg har 2 gode åttere. Ja, bra. Sela sitter. Ja, her også. Sikring klar. Kjør på. Så når du klatrer med 2 tau, så kan du sjonglere litt mellom taua. Det vil si at du kan klatre mer på zigzag da. Så hvis du klipper det blå tauet på venstre side for eksempel, så holder du det på venstre hele tiden, og så kan det gule få lov til å gå på høyre. Taua sklir bedre enn om du hadde bare hatt ett tau som går zigzag mellom ene og ene. Det det som så kult med den klatremetoden her. Da kommer jeg til å ta med meg alle sikringene til Lars. Setter ikke igjen noen ting. Det eneste vi gjør å klatre, i teorien da. Så han strammer inn taua, og så jeg good to go. Jeg klatrer! Nå må man stramme inn da. Jeg klatrer jo. Tau inn! Tau inn! Ja. Det ikke lett å ha god kommunikasjon når han 60 meter opp inn i en skog oppå der. Nei på grønn! Og så når vi møtes oppe på første standplass, så forteller Lars at han har dratt på seg århundrets kink i ryggen. Faen, det jævla vondt altså. Skulder, overarm, nakke. Og så bare blir verre og verre oppover. Ja. Men dette her ikke vondt, dette skade altså. Da sto jo jeg på andre standplass for andre gang og kikket opp på det her fantastiske risset som bare går straka veien til topps, som jeg har gledet meg til å klatre i 1,5 år, ikke sant? Så står jeg der igjen, og så må vi snu da. Spoile en sånn dag som det jo helt... Men sånn denne type klatring. Det så mange uforutsette ting som kan skje. Det sånn man bare må regne med. Jeg synes det helt fair. Jeg tok ikke det som et stort nederlag. Det bare vondt for Lars sin del også, for han så glad i denne type klatring. Og at han plutselig måtte gå av prosjektet da, det synes jeg, både jeg og Lars synes det var synd. Så da spurte jeg noen andre klatrere om det var noen som var gira, og Nils Rune Birkeland fra Kristiansand, han var gira. Jeg gleder meg til å se det første gang jeg her oppe, så det blir spennende. Det jo ganske straight forward egentlig når tauet henger der, og det blir liksom trening. Inn der. Sikring. Masse gode sikringer. Det strammer seg til der. Det blir vel litt tynne riss oppover der, gjør det ikke det? Da har vi på et saftig krux nummer 3 også. Mye valuta for klatremeterne, altså. Testa all klatringa. Jeg tror vi har i hvert fall fått gjort alle flytta. Det liksom ikke noe dødpunkt egentlig. Det full rock on hele veien. Men det som var kjipt med Nils Rune at han hadde ikke så mye tid på grunn av familie og greier, så han kunne bare bli med den ene gangen. Jeg har akkurat fått melding av Eirik om at makkeren hans har trekt seg.
Nå er det siste sjanse. Det er jo ikke hvem som helst som kan det heller, da, og det bør jo være noen kjentfolk av Eirik helst, da. Jon Henry skulle høre på jobben i morgen, mest sannsynlig går ikke det. Og etter det så er det jo fort vinteren da. Nå må jeg ha noen av de beste klatrerne jeg kjenner til å være med, liksom. I går var det ganske lunka stemning. Nå har Jon Henry sjekka på jobb og får fri på torsdag. Helt... Fra å ha vunnet Norgesmesterskap i led back in the days til å bli en super fjellklatrer og vinterklatrer. Så han er liksom rett mann for den jobben her da. Nei, og så har jo Eirin Breie, en kvinnelig klatrer fra Ål. Hun er en helt rå sportsklatrer. Klatret flere 8A-ruter, klatret rute på 8A+, altså norsk 9-9-9. Så det er kompis. Denne stemmer, for de har jo ikke gått det. Og Sindre mente at den var litt Og hun også driver jo ikke bare med sport. Hun er en skikkelig fjellklatrer som har klatret Storpilaren på Vågakallen 2 ganger og vært i alle vegger omtrent i Norge før. Og jeg har vært heldig å få klatre med hun i mange år nå, så jeg visste at det kom til å bli god stemning og bra folk i taulaget da. Eirin kjører fra Ål, Jon Henry kjører fra Oslo, jeg kjører fra Skien for å klatre den ruta her. Så pøsregner det. Det sprutregner. Det var vanskelig å kjøre bilen, liksom, for det var så mye regn. Kom fram nå, og her pøsregner det, liksom. Jeg trenger jo tørr stein for å klatre, liksom, og det tørker ikke så fort nå som det er så kaldt på høsten. Så det nærmer seg jo fort med vinter, så det er litt nå eller aldri. Stemninga da vi skulle gå innover, at det var så vått. Hvordan skal dette bli? Jeg håper det tørker da. Jeg tror det går bra opp i veggen. Kanskje litt stress i første taulengde. Første taulengde er nede i skogen, og selv om sola kanskje kommer, så er det fare for at det ikke tørker da. Ja, jeg er spent. Vi får se. Det ser ikke så jævlig ut som jeg flyttet. Opp til den der rogna, som er litt sånn oransje. Ja. Det ser kjempefint ut. Litt spent på forholdet. Jon Henry dundrer på og klatrer strak av veggen 60 meter. Han drar hele taulengda på 60 meter opp i skauen så langt han kommer. Yes, da har vi gjort unna første taulengde. Det gikk jo strøkent. Jon Henry dundra gjennom den. Eirin er klar for andre lengda. Eirin begynner å klatre opp et dieder som starter med et litt vanskelig sekseropptak rett ut av standplass. Deretter er det litt sånn kul layback-klatring og jamming opp i sprekk innerst i diederet. Og når du kommer til toppen av diederet, i stedet for å runde over kanten, så er det en beta som er at hun må ut på en egg på venstre side og gjøre et litt sånn kult flytt ut der da, for å runde rundt kanten og komme opp til standplass 5 meter lenger opp. Hun klarte å lede andre lengda. Så nå skal hun snart sette standplass, og da har vi gått alltid fri så langt. Veldig bra. Har Eirin standplass og trekker opp meg og Jon Henry på topptau, og vi klarer også å klatre den i fri. Det er litt alright det også, at de som kommer bak også klatrer i fri. Og da er det min tur. Tredje taulengde er den taulengda jeg har vært mest spent på, i og med at den er den jeg har kartlagt til å være den hardeste, rent sånn flyttmessig. Det er fin klatring, altså. Det er bare litt vått. Men det er jævlig fett. Jeg har
meg masse sikringer og føler meg sånn sett trygg, men i det jeg begynner å klatre så merker jeg liksom at shit, det er jo tung klatring dette her. Så det ble en skikkelig pumpetur for min del, hvor jeg er veldig fornøyd med at jeg klarte å dra meg gjennom opp til første bilen da. Ja! Fikk tatt meg ut til en hvil og shaket litt, og så er det da et siste flytt hvor du skal traversere ut i riss igjen og opp til en hylle. Det kan jo worst case bli suser ned til den røde. Det er krukset som kommer nå. Hvordan tror dere det hadde gått an å falle ned til neste? Det her er så fett, da. Og når det gikk, da var jeg fornøyd, for å si sånn. Ja! Yes! Yeah, fett altså! Det var krukset. Det var krukset realkrukset nummer 1. Vi ser lenger opp, neste lengde også. Men vi kan godt si at ja, det var krukset. I tilfelle. Jeg klatrer videre. Det var så deilig. Da fikk jeg liksom komme meg til hylla, og da kjente jeg at ok, da går dette her, for da er det liksom bare 5 meter til inn i et bjeder med lettere klatring til kampplass. Yes, da har vi kommet opp på 3. stand. Og Jan Henry gjør seg klar for neste lengde. Jeg gjør meg klar for neste lengde. Og så gjør Jan Henry seg klar for neste. Er den bra? Den er bra, ja. Flytter seg ut og inn i noen riss, og der er det som kanskje blir rutas hovedkruks. Så ser jeg at Jon Henry bare dundrer igjennom, så det var veldig kult å se. 7 pluss, eller 6C pluss da, har vi tenkt i ettertid at det kommer til å stå i. Jeg tror de fleste har lyst til å dele den taulengda opp i 2 30-meters lengder, men Jon Henry dro hele den lengda 60 meter, så langt tauet rakk omtrent, før han satt standplass. Jon Henry dratt opp en 55 meters 7 pluss lengde her. Vi møttes på hylla, high five, god stemning, for det siste taulengde er et knepp lettere enn kanskje på 6-tallet. Og da var jeg heldig og fikk lov til å gå sjarmøretappen da, siste taulengden til toppen. Opp i noen fine riss i litt slakere terreng, og så en lite svaparti til toppen. Og da var ruta i boks. Oh yeah! Skal jeg opp siste standplassen her nå. Deilig. På toppen, trygg og glad. Sikring klar!
den ene dagen så tenker jeg at dette her betyr sjukt mye. Og så en annen dag, hvis jeg er litt sliten, så tenker jeg, fy fader, hva er det jeg holder på med? Det er liksom, et lite eventyr er over da. Hører du stresset ut? Positiviteten selv. Så ta seg litt mat, og så komme seg nedover. Snakkes i bånd. Snakkes i bånd.